Og jeg hørte det da, lydene veldig godt, alle sammen. Folk reagerte forskjellig. Jeg ble jo så klart redd. Men så begynte folk å løpe, og da spørte jeg igjen hva som skjer. De løper sikkert til møtene, det regner jo, ikke sant? Det var jo sånn åpenbare ting, vi måtte jo tenke logisk nå. Det kan jo ikke være noe gale. Men så begynte alle å løpe. Sånn, alle som måtte løpe, løpte nedover mot teltene og gjennom leiren. Og vi la jo på sprang alle sammen, i panikk. Og da visste jeg jo der og da at problemet her er at det er bløtt, det er telt, det er mange folk. Vi kom til dette som bare det nå, og det gjorde vi jo. Og jeg vet ikke de forskjellige grunnene til folk datt. Altså enten datt de fordi de ble skuttet ned, eller sklei sånn som jeg datt og sklei, eller så ble de truffen av han. Og det gjorde jo venninna mi da. NRKs fotograf blir etter hvert sendt ut for å ta oversiktsbildet. Han ser det ikke selv, men kameralinsa fanger opp en drapsmann som systematisk går rundt på hele øya. Ungdommer forteller om en mann som lokker dem til seg for å ta flest mulige liv. Og så kom det til slutt en mann som var kledd i politidrakt og sa vi skulle komme ut. Og da røyste jeg meg opp, og da var det flere andre som røyste seg opp. Og da begynte han bare å skyte alle som sto i nærheten av meg. Og så, til å begynne med så var vi sikkert 30 folk som sto langs hele strandsonen der. Men etter han hadde begynt å skyte og vi hadde sprunget, så var det bare 5-6 stykker som var igjen der jeg var. Og han hadde skutt utrolig mange skudd på kort tid. Min bestevenn forteller meg at vi må løpe, og jeg løper. Jeg prøver å snu meg, jeg prøver ikke å snu meg tilbake, for jeg vil gjerne ikke se gjerningsmannen. Så hører jeg et skudd som sneier over huet mitt. Jeg hører det smeller i hele hodet mitt. Så faller jeg ned på bakken, så bare er jeg nødt til å kaste meg ned mot steinen og gropen. Og jeg og kompisen forteller til hverandre, bli her, vent litt, ikke gå enda. Alle andre strømmer ut, løper mot ham. Han tar frem geværet og skyter dem, og jeg ser dem faller ned i vannet. Han skyter dem, ikke sant? Ved å se nøyere på bileta ser en at han skåner enkelte. Der det virker helt vilkårlig hvem som får leve og hvem som må dø. Og da står han og råper ut at alle skal dø. Det er deres tur til å dø i dag. Mens han skyter på de som svømmer utover. Og man kunne selv se de gangene han traff. For da var det en rød sprut som sto oppe på vannet, ikke hvit, etter kulene. Det var helt forferdelig å se på de gangene han traff, og de menneskene som gikk under bare der. Men han så meg når jeg kom inn mot land. Da var jeg utmattet, jeg hadde halvfulle lunger med vann. Og det eneste jeg klarte å rope var nei, ikke skyt. For da sto han og sikta på meg. Han sto og så på meg, sikta på meg. Og det gjorde han lenge. Han vurderte det. Om han skulle skyte meg. Og jeg vet ikke om det var fordi jeg ba han om å ikke gjøre det. Etter veldig kraftig skuddsalve så skyter han da litt og ser etter bevegelse, ser etter folk som er i live. Jeg hadde da en jente liggende nesten over hele kroppen min, så jeg var dekket. Da var jeg allerede skutt i låret. Så lå jeg helt stille og ventet på at det skulle gå over. Og jeg hørte han også lade om der inne, og det var det verste øyeblikket i hele mitt liv. Høre at han bytta ammunisjon. Det er som om overlevingsinstinktet slår inn. Der en gjør alt for å klamre seg til livet. Mange kaster seg ut i vannet uten å vite om de klarer å komme inn til land. Nå må man bare få overskleden og hoppe i vannet og svømme. Det er ikke noe annet vi kan gjøre. Så da var jo hun venninna mi fra Sandnes der. Og hun var jo hun var ganske skjelven, og hun hadde jo sett ting. Og hun Hva hadde hun sett? Hun hadde sett at han skjøt noen. Så en som hadde bare gått opp til han og skulle spørre hva var det som skjedde. Så litt sånn ut, og så hadde han bare skjøt han rett ned.
Så da sa jeg til henne at nå kler vi av oss, og så går vi i vannet. Da sier hun sånn, men jeg kan ikke svømme skikkelig, Rebecca. Og jeg bare sånn, jo, ja, men du kan jo svømme litt. Jeg kan svømme uansett. Og liksom, du får holde deg med meg. Så jeg kunne svømme på ryggen da. Så da ble det jo til at vi hoppet ut i vannet og begynte å svømme utover. Og da så vi at han sto nærme vannkanten. Og det var sånn der, det måtte på en måte. Hun sa jo at det var han, og jeg tenkte sånn, det måtte jo være han, for jeg hadde ikke sett noen som var kledd sånn. Men altså, da så vi jo at liksom, det var folk som var nærmere land enn oss da, som man siktet på, og begynte å sikte på oss også. Men da var det bare sånn der at det bare ikke tenk, liksom, bare svøm. Skjøt han da? Ja, han skjøt mot oss. Han gjorde det. De som ikke når vannet, spreier seg over hele øya. Frida tar med seg den skadde venninna til skolestova. Men han skjøt inn første gangen. 2 skudd, tror jeg det var. Mot huset? Ja, inn gjennom vinduet eller noe. Du kunne se hull i veggen senere etterpå. Da sprang vi inn på soverommene, de små, i ren panikk. Jeg tenkte mest bare på at nå dør jeg snart. Nå er dette slutten. Jeg holdt rundt ei jente i en 1,5 time som jeg ikke kjente. Hun sto først med skapet og prøvde å gjemme seg, men jeg ba henne om å komme seg bort til meg, for hun sto jo for nærme vinduet, og det syntes jeg var litt skummelt. Og jeg prøvde å holde andre rolig. Altså, folk måtte holde meg også rolig inne i skolestua, den store stua der. Da grein jeg, men når jeg satt alene med henne, da var jeg helt stille. Da var jeg rolig. Det var overlevelsesinstinkt, at du måtte være rolig nå. Du kan ikke grine, du kan ikke hyle. Du kan ikke springe for livet, for nå må du være stille og rolig, og bare vente. Og jeg tror at jeg føltes ut som en evighet når du hørte helikopter og sirener og båter hele tiden. Du hørte de hele tiden etter hvert, når det gått 3/4 time. Men det kom aldri noen. Det gikk over 1 time fra politiet fikk første melding til de kom til øya. Den lengste timen ungdommene har opplevd. Anders Behring Breivik tok livet av rundt 1 person i minuttet. Langt flere ville vært døde i dag, om ikke båtfolk i området risikerte livet for å hjelpe. Så ble han plukket opp av en båt. 2 vanlige folk som var ute og skulle hjelpe til. Plukket opp av de. Så satt vi der bak, fikk på oss noen jakker og prøvde å holde varmen. Så plukket de opp en annen jente, og hun var helt fra seg. Grein og skreik, og det var helt sykt. Så vi 3 lå der og prøvde å holde varmen. Så kjørte de 2 litt nærmere land på Utøya for å se om de kunne finne flere folk. Og da kom det skudd mot båten jeg satt i. Så altså de som kjørte, de lå liksom med hodet under baugen og styrte liksom for ikke å bli skutt. Så ga vi full gass inn mot land. Og det første jeg ser når jeg reiser meg opp, det er en politimann som står på kaien der. Og da tenker jeg, er han ekte? Når vi kom ut med fritidsbåt ut på øya, og da var det mange sårede og skadde som sto langs vannkanten. Og vi har frakta flere båter, altså kjørt flere båtlass med skadde og sårede til land. Da. Så det er veldig mange døde langs vannkanten, de som ligger rundt øya, folk som er skutt og drept. Når jeg var i vannet ca. 1 time, har jeg regnet ut i forhold til når han kom, og når jeg kom på land og fikk ringe mamma. Og da så kom det jo båter ut da. For vi var jo en liten gjeng som svømte ut, og så var det noen som kom bort sånn, og noen som kom fløyt bort sånn, og noen som kom foran, og noen som kom litt bak, og sånne ting. Så da kom det en båt, og de heiv en redningsvest til meg og venninna mi, sånn at vi kunne komme oss i land. Og så tok de båten ut til de som var enda lenger ute da, for de trengte jo mer hjelp enn det vi gjorde. Og så kom jeg til land, og det var sånn at jeg kunne ikke kjenne beina mine nesten. Og det var bare sånn å komme seg opp. Så kom politiet til Utøya. Beredskapstroppen deler seg i 2. Den ene gruppa går langs vannet. Så, i skogholtet, oppdager de han. Vi hører smell. Gjentatte ganger, det smeller hele tiden.
Når vi begynner å nærme oss stedet hvor vi hører smella, så begynner vi å bruke stemme og roper bevæpnet politi for å få oppmerksomheten mot oss. Vi tar oss gjennom tett, kratt lende, så det er vanskelig å få noe særlig oversikt. Men etter hvert så kommer vi over i mer skogsterreng, og brått foran oss så står gjerningsmannen med hendene hevet høyt over hodet. Han blir da pågrepet på vanlig måte. Våpenet det lå 15 meter cirka bak gjerningsmannen. Bildet av Breivik er dermed tekne rett før pågripinga. Og like etterpå, ungdommer fram fra ulike gjøymestader med livet i behold. Andre er livredde og stoler ikke på noen. For situasjonen er uavklart. Politiet frykter at det er flere gjerningsmenn. Jeg følte meg ikke trygg uansett hva, for du hadde hørt så mye lyder, og politi og sirener. For det om de var der, så trodde jo ikke jeg at vi var trygge ennå. Det er som om rekka av båter aldri tar slutt. På land hjelpemannskap som vet at hvert minutt kan være helt avgjørende. Samstundes er det bilder som dette som gjør at omfanget blir klart for de overlevende. Og så åpnet de bauporten. Og så begynte folk bare å skrike sånn ekstremt høyt. Og du så på land hvite poser, masse. Jeg vet ikke hvor mye, men det var for mange. Og da skjønte du jo at det var alvoren var virkelig der. For det tar tid å ta dette inn på seg. Jeg sliter ennå med å forstå ting. De kalte det for en massaker. De kalte det virkelig for en Utøya-massakeren. Og det gjorde det så fælt. Det var så mye mer sterkere da. De kaller det faktisk for en massaker. Noen var bekjente, men den andre kjente jeg godt. Og den ene dagen så holdt vi på å gå spill på Oslo City, for vi skal komme oss til bussen til Utøya. Og så plutselig så er det liksom helt gone. Det er ikke lett. Det er alt for mange på en gang. Først regjeringskvartalet, så Utøya. 77 personer var drepne, mer enn 150 skadde på den mørkeste dagen. Ja, i dag har vært vitne til grusomme handlinger både i Oslo og på Utøya. Våre tanker går selvfølgelig til dem som er rammet og til deres pårørende. Men de går også til statsministeren, som jeg har snakket med, til politiske Norge. Og vi gjerne takke alle dem som har vært med på å hjelpe til å redde liv og redde mennesker ut av denne forferdelige situasjonen. Det var så stille rundt Utøya de neste dagene, som om naturen holdt en minnestund for de døde.